forventninger på dette mesterskapet relativt høye. Vi har hatt en veldig god sesong hittil. Og vi håper å opprettholde resultatene vi har klart å prestere nå I våres. Som å kjempe blant topp 10. Det målet vårt denne regattaen. Generelt sett så ikke dette en veldig viktig regatta for oss, for det ikke noe... Eller, den viktig, men det ikke noe kvalifisering eller noe. Men det det siste store eventet før VM, som I november. Og det blir en bra oppkjøring og komme seg inn I forberedelser og sånt før VM I november. Sånn sett det et viktig event, og alle regattaer viktige for å klare å prestere og holde spenningsnivået I sjakk. Så det blir veldig spennende å se om treningen vi har gjort de siste ukene opprettholder det vi har klart denne sesongen tidligere. Seilte dere ikke regatta I går da? Hvordan gikk det? I går hadde vi en såkalt river race her I Porto. Fordi Porto består av en stor elv, og den veldig interessant, med masse strøm og helt syke vindskift. Inderne, som vi ikke har sett så mye til før, de ledet strømmen hele regattaen. Helt til siste bit av mål, hvor Maja Ragna var klinka til og kom først I mål, og da vant de penger fra forbundet, og vi var egentlig bare fem måter da, og vi kom tre, men vi hadde 20 startet, så vi hadde vel egentlig ikke noen sjanse til å se fra start. Jeg tror de fleste var over, bortsett fra Maja Ragna uansett, så... Men de fortjente jo seieren, de vant jo, og de var de eneste som gikk over, så... Det var morsomt at det var den norske flagge som kom først over linjen. Men medaljesalaten skal være her inne I snakk, og det tror jeg kan bli veldig interessant, for å si det sånn. Det ikke akkurat helt fair forhold her inne, så det kan være litt hips som haps den som vinner her. Så det var en god trening før det, som vi har planer om å komme til. Så det blir spennende. Veldig spennende. Jeg nå I Portugal, I en by som heter Porto. Vi har skjedd til EM starten på mandag. Solen skinner, det ikke så mye vind, men vi like mye der også. Det store bølger. Hvordan går det da, Maja? Kommer vi til å ta med oss medaljer hjem, eller? Medaljer her, ja. Ja, ja. Da får vi medaljer til andre plass. Første plass veldig tro på. Det på medaljer. Ja, det bra I gang til å ta med disse høyene. Ha en dag I gangen, tror jeg. Vi tar med dagen I Rio. Det bedre, det. Bare det. Wildcard. Men ellers livet bra, da. Hva så mye livet bra å leve, Marie? Hæ? Hva så mye livet bra å leve? Hei, seiling, sol. Bra, men. Kors og mjul, det det du kaller dem, greit. Kjekke gutter, veldig. Hyggelig selskap. Kjekke gutter, det ikke noe på det. Det bra. Og faktisk disse jentene litt dypere storskjær enn Maja Ragna, bitchertanne, det ligger nok mest I uttale. Ser det spesielt på andre spillere under flagget. Så ser vi bunnspillen peker veldig mot ro her nede. Så nå grenseland på for slakt utfall kanskje. Men de liker å ha litt kraft da, I båten. Og nå har vi vært flink til å slakke kicken, det bra. Så ser vi at disse seiler med vet. Strammere fokk, ikke vesentlig, men litt strammere fokk og litt strammere flatere fokk. Hvis jeg skal si at det forskjell på disse båtene nå, så det at disse har litt dypere storskjær og flatere fokk enn det Ragna og Maja har. Så går mot venstre her, ja. Inn I båten da, Maria. Håper ikke skal seile regatta og sånn. Her har vi palmene og byen I bakgrunnen på vei ut.
Og her er det en del hjelmål. Robo er langt der inne.